Spennende. Ja, men dette ukas gærning, dette resten av notatet min I dag. Dette min notatet. Jeg har ikke... Du har ikke spørsmål engang, da? Tar på gammel vann. Det blir jovialt. Det litt sånn som... Skal vi lager jovialt I dag? Ja. Ok, ja, selvfølgelig. Kolonisering og slavane. Det gøy, da. Det kjempegøy. Kjempegøy. Morsomt tema. Nå har vi pratet oss inn I dag, ikke? Da. Jo, kom igjen, da. Å, jeg kan ta sjekke det nå. Si hei, hei. Hei, hei, hei. Hei, hei. Jeg kan... Hei, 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 hei. Ja, hei, hei. Ja. Greit. Den gang da. Hei, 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 og hei, hei, hei. Velkommen til nok en episode av denne fantastiske historiske podcasten Den gang da. Mitt navn som vanlig Henning Mortensen. Med meg har jeg som vanlig Hans Rosvold Horntvedt. Nesten. Ja, var nesten. Du hadde en R I Horntvedt der, ellers var det greit. Holdt på å si Horntvedt. Det han, ja, det mange som gjør det. Jeg går I siste. Det Horntvedt et vanlig navn, det betyr ja. Samme hund og horn. Han spiller tuba, tror jeg. Nei, spiller horn. Jeg spiller horn. Ja. Og ved siden av deg sitter Jørgen Lie. Vi som vanlig tre mer eller mindre oppegående historielærere som snakker om historie. En gang blant, vi har nå kommet til videreføringen av forrige podd, altså Afrika. Vi så vidt forrige gang på prekolonial historie I Afrika, og snakket litt om hvorfor den har vært, altså ligger litt brakk, hvordan europeerne nektet for at afrikanerne I det hele tatt hadde bygd noen sivilisasjoner før de beæret dem med sitt nærvær. Men som vi bare snakket om jo, at det har jo vært en del store afrikanske sivilisasjoner. Vi snakket om Egypt og Mali og så videre, og det jo også der hvor menneskearten oppstod. Det må jo også sies. Det kan du godt si. Ja, så på mange måter vårt alles opphav. Ja. Og et enormt stort og komplekst... område, det jo det litt sånn forenkling å snakke om Afrika som en enhet. Det jo, ja, det et veldig stort område, det mye mennesker blitt, og vi overforenkler jo veldig her, det må jo bare, vi klar over det. Mm. Hans, men, ja. La meg snakke litt til. Greit, det vi skal snakke om I dag, vi ble vel sånn rent enige I stedet, vi deler dette I tre, at vi skal snakke om kolonialisering og slavhandel og litt sånn I dag, og så skal vi snakke om avkolonialisering neste gang. Det skal vi gjøre, av kolonisering tar vi da neste gang Så blir det sånn cirka halvtime per Ja Det greit, fordi det ganske Fint, du annonserer det nå før vi har spilt inn Ja, men det det som vi gjorde sist ja. Det for det ganske svære tema, så det greit å dele litt opp Så ikke det blir for mye på folk Døren Afrika, faktisk ja. I den grad det mulig mm. Ja Jeg skal bare si, Henning, men Hans, du nevnte jo her forrige gang At spørsmålet hadde vi tatt for oss Europa? Som et kontinent altså som altså snakket om I dag skal vi snakke om Europa altså vi hadde jo neppe gjort det det skal sies at vi nødt til å forenkle litt når vi fremstiller dette her men når vi leser om det så det ikke noe sånn at man I historieforskning eller historiebøkene omtaler Afrika som et sted når man snakker om Afrikas historie så blir det som at man snakker om Amerikas historie Europas historie og så deler man det inn I enheter vest, øst, forskjellige stammer og riker og så videre og det jo nettopp et kontinent det jo ikke et land nei det Ikke at de trenger å opplyse folk om det, det alltid hadde... Nei, men det greit bare å problematisere litt Altså, vi snakker om Afrika som en enhet her Eller vi gjør jo ikke det, vi prøver så godt vi kan å ikke gjøre det Ja, men skal vi... Eller jeg bruker ordet land om Afrika Jeg gjorde det sist Men det jo når europeerne kommer dit Så ser jo de på dette som et stort land Og da mener jeg ikke som en nasjon Nei, men landområde Landområde ja. Vi ser jo på Afrika som et... Uoppdaget eller ubrukt landområde Hvor de ønsker å på en måte ta makten Og det det vi skal snakke litt om I dag Ja, kan ikke gå inn der da Fordi det som greia det portugiserne som tidligst ute I moderne sammenheng Og da snakker vi på 1400-tallet Og det stort sett Vestafrika det begynner med og Det som interessant at portugiserne Så da snakker vi ikke nødvendigvis om kolonisering Men I hvert fall handel Handelsposter og etter hvert noe settlervirksomhet I vestafrikanske kystområder Så begynner det som en kamp mot islam Blant annet at man Som en del av en sånn kristenmisjonspakke Også skal gå mot islam da, Som har begynt å etablere seg der Over en del hundre år Og så kommer flere europeiske aktører inn på 1500-tallet For det jo ikke langt Frankrike. Rent geografisk Fra Europa til Afrika Hvis du da tar utgangspunkt I Spania og Portugal Nei, altså, det, er det bare over Gibraltar-stredet ja. Du kan jo se over, kan du ikke det?
ja, Nordafrika. Ja. Ja, Nordafrika. Hans kan ikke det, men han ser litt dårlig. Ja, det sant. Men hvis du har på deg briller, Hans, hvorfor går du, uten briller i dag, Hans? Du, da ser du ingenting. Nei, det går bra. Det er opp. Det er bare lyd. Og der er det. Ok. Ja, portugiserne, og så andre også fra 1500-tallet. Ja, britter, frankere, som jeg kaller det, franskmenn, franskmenn, og så videre. Ja. Og det, det som kanskje, dette her settes jo i gang av en europeisk, et europeisk ønske om, oppdagelse, og om nye råvarer, et ønske om nye handelsruter når, det osmanske riket blir sterkt. Og overtar en del av landkontrollen, sånn at europæerne må begynne å dra til sjøs for å finne områder, handelsruter. Men det er jo det som, det som er viktig her, er at det starter i kystområder, og man sliter med å komme seg innover i landet, rett og slett fordi man dør, og det er stort, og man, men man klarer ikke å etablere seg innover, og på en måte oppdage og ta over. Ja, det finnes jo kart fra, er det så sent som 1700-1800-tallet, hvor, det på en måte er skravert på en måte i det indre Afrika, sånn unexplored area. Ja. De har ikke peiling. Og det her, det vi kommer tilbake til senere, hvordan de etter hvert klarer å komme seg dit også, men i utgangspunktet så er de langs kysten. Og det vi ser som kanskje den viktigste tendensen, og som har størst konsekvenser for de afrikanske områdene, er jo det at europeerne begynner med slavehandel her. Og vi vet jo at slavehandel er godt utbredt i Afrika fra før, sånn at, de møter på en måte på eksisterende slave... slavevirksomhet da, slavehandel, slavefort, slaveområder. Og da snakker man om slavehandel mellom afrikanske land? Mellom afrikanske land og mellom afrikanske land og arabiske områder. Og det er viktig å huske at i verden generelt på den tida så er det ikke noe antipati mot slavehandel og slavebruk. Både der i Østeuropa, i Europa generelt og tradisjonelt også i vikingtid her oppe i nord, så har man jo hatt utstrakt bruk av slaver, både europeiske og ikke-europeiske slaver da. Rett og slett en aksept for at slavehandel var greit. Så når europeerne kommer hit og ser mulighetene for det her, blant annet så ser de muligheten da for å kunne bruke afrikanske slaver til å jobbe på plantasjer i Sør-Amerika og Karibia. Ja. Og det er jo det man kan si, altså du kan si ja, de, spiller jo på en slavehandel som allerede er der, men det europeerne gjør, for å liksom ikke fraskrive dem noe skille her, er jo at de etablerer jo et marked som... For et internt marked vil jo til slutt mettes, det vil være begrensning, mens de etablerer da en eksport av slaver over til Amerika, som igjen gjør jo at det, den slavehandelen som er der eskalerer jo, man, ikke sant, stammer kan gå til krig til andre stammer, ta den fiende gruppen sin, ta dem ut i kysten, selge dem til noen britere eller danskere og føre dem over til Amerika. Etterspørselen blir ettersett mye større, man skaper et mye større behov. Og mye, som vi har sagt, altså mye er jo grunnen til at det er kolonisering av det amerikanske kontinentet. Kanskje i første rekke plantasjedrift, eller altså, det er jo der det går, spesielt sukkerplantasjene da, på de karibiske øyene, som er enormt arbeidskrevende og som krever enormt mye arbeidskraft. Og så finner europeerne ut at ok, dette her er en enkel måte å gjøre det på, og det er billig da, hvis man skal sette pris på det. Og uheldigvis kan jeg jo si, det som skjer jo i Amerika er jo når europeerne kommer dit, så dør jo veldig mange av de innfødte der på grunn av et sykdomsflora som de ikke er vant til. Mens de, altså Europa, Afrika har jo, og Euroasia, om man skal kalle det det, har jo vært i kontakt sykdoms, de er på en måte samkjørt sykdomsmessig. Så de, de må på en måte importere arbeidskraft utenifra. Ja, og, og da er det jo afrikanerne som da blir den arbeidskraften som erstatter urinnvånerne i, Amerika. Det som er greit å markere litt forskjell der også, for i Sør-Amerika og Karibia så er det vel vanlig at man, driver såpass mye rovdrift på slavene at de lever, la oss si, 7 år, og så dør de, og så trenger man nye slaver. Litt lenger nord så importerer man færre slaver, fordi levekårene for slavene, for eksempel i Virginia-områden og sånn, de... i Nord-Amerika, de er bedre, sånn at slavene formerer seg, for å si det sånn, akkurat de tror, sånn som, kolonistene gjør da. Og det blir mindre import av slaver, men, veksten av innfødte, amerikansk innfødte av afrikanske slaver. Skal vi si andre generasjons slaver? Den er større da, sånn at importen av slaver er mindre, men det, vokser i antall. Men det er jo lett å, på en måte, vi sitter her og snakker om det, det er jo lett å se på dette som råvarer da. Altså man, for europeerne var det jo det. Altså det er Det var bare, dette har vi snakket om før i en annen podd, men, det er jo
for europeerne en råvare, salgsråvare som de brukte og utnyttet og på en måte så på kostnytte og hvor dyrt det, hvor mye lønner det seg for oss å behandle dem slik og slik. Og det jo selvfølgelig et ekstremt forferdelig kapittel i menneskehetens historie. Ja. Men det jo et resultat av at europeerne ble den dominerende faktoren her, og at de rett og slett kunne tillate seg, hadde mulighetene, hadde hva skal jeg si, makten da, til å gjøre det på den måten. Skal vi ta noe tall? Altså det er vanskelig å helt tydelig og med sikkerhet etablere noe sånn fast tall på hvor mange slaver som ble ført ut av Afrika, men man pleier å lande på, la oss si, 12 millioner da. 12 millioner slaver, noen har estimert det til 100 og 200 millioner og sånn, men det er... Var det så mange folk der? Nei, det er nettopp det, og det er flere slaver enn det var folk sør for Sahara i det. Det er vanskelig. Så det er sånne tall som nok har dukket opp utifra en sånn afrikansk nasjonalisme. Men 12 millioner er ikke et urimelig tall hvis du antar at noen av dem døde underveis også på overfarten, og det var ganske mange. Men vi ser jo at, ja, for øvrig kan vi nevne at Danmark-Norge var med på dette her også. De danske besittelsene, Jomfruøyene, St. Thomas, St. John og St. Croix, de er omtrent 100 000 slaver som ble tatt av danskene. Det er konkret, det er ikke mye nevnt i norske historiebøker. Det er vel nevnt kanskje nå, men at Danmark-Norge da, som det jo var på den tiden, var en del av dette. Man kan dra hvis kolonier man, og hadde dere med slavehandel. Man hadde slaveskipet Fredensborg, ligger jo godt ned utenfor Arendal. Man kan dra og se en minnesplakett over det. Det med slavehandel er en ting, det er sånn med historien som man... Det er litt sånn tvetydig, for man på en måte på en side så må man liksom, ja, man aksepterer litt sånn var det på den tiden. Ja. Man nesten godskriver handlingene i tidens ånd. Mm. Men så er det viktig, det er lett for oss her som på en måte rike, velfødde nordmenn å sitte og si, ja, ja, sånn var det. Men det er viktig å forstå at dette lever i bevisstheten til mange i dag. Ja, det er klart. Og det er en viktig del av for å forstå hvordan vi opplever historien og sånne ting. Altså, at dette er traumatisk, og dette er ikke noe vi skal ikke avfeie det som en sånn, ja, ja, sånn var det. Det er viktig å reflektere litt, tenker jeg da. Det er det, hvis vi tenker på konsekvensene her da, ikke sant? Slavehandelen begynte på 1400-tallet, men det var ganske få fram til 1600, og så får en gratis økning utover 1600-tallet, og fra ca. 1750 så eskalerer det noe veldig på kort tid, så fra 1700 til 1800 så er det omtrent 6 millioner slaver, og 3 millioner fra 1800 til 1900, og konsekvensene her er en sånn folkeflytning på veldig kort tid er jo ganske drastiske, altså kulturelt og sosialt så er det jo utelukkende negative konsekvenser, vil man kunne si. Så ja. Har du klart at økonomisk og politisk så er det positivt for noen, fordi for eksempel at du får de allerede de sentraliserte områdene i Afrika, de tjener jo på slavhandelen, fordi der kan høvdingene og kongene slå seg opp på nettopp slavhandel, mens de desentraliserte områdene stort sett er utsatt for nettopp det å bli hentet. Og det å leve i den frykta for at familiemedlemmene dine eller deg selv skal plutselig klubbes ned og stjerdes med til kysten og sendt av gårde, den er nok... Det er vanskelig å sette seg inn i. Ja. Man hadde jo ungene sine innhegninger med vakter rundt og sånn, for å, i tilfelle det kom noen for å hente dem til slavhandel. Sagt på en annen måte, er det mulig å diskutere om det finnes noen positive konsekvenser? Dette har vi kanskje diskutert før. Men, ja, det tror jeg vi har diskutert tidligere, men det er et interessant spørsmål da. Ja, men ja, jeg vet ikke hvor interessant det er. Det kan være greit å si at for eksempel demografien der man ser fortsatt at slavhandelen nok fører til en svekking i folketallet, men samtidig ser vi også at det er lite sannsynlig at folketallet egentlig gikk ned. Reproduksjonen var såpass høy, og også det faktum at en del av områdene tjener godt på at man får inn nye matvarer fra Sør-Amerika. Ernæringsmessig? Ernæringsmessig så blir det faktisk bedre av det, fordi at barnedødeligheten går ned. Det formidler ikke omstendighetene. Nei, selvfølgelig. Men jeg bare må avklare, fordi hvis det sikkert noen leste eksamen og sånn, når vi snakker om slavehandel og Afrika og Amerika og sånn, da må vi jo si trekanthandelen. Ja, for det er det jeg snakker om, liksom Europa, Afrika og Amerika. Ja, hva er trekanthandelen for de som får det spørsmålet? Det handler jo om at her er, det er jo et bilde da, på den sjøruta som man har mellom Afrika, Amerika og Europa som kontinenter, hvor man handlet slaver i Afrika. Altså europeerne kjørte ned med båter til Afrika og handlet slaver. Slavene ble fraktet over til det amerikanske kontinentet. Derfra tok man med seg råvarer fra den nye verden, altså sukker for eksempel, som man solgte på markedet i Europa. Og derfra tok man med byttevarer for å kjøpe nye slaver igjen i Afrika. Så sånn gikk det på en måte. Tøyer, stoff, våpen. Ja. Også, trekant på kartet. Ja. Transatlantisk slavhandel er et annet begrep. Ja.
Ja, hvor går vi videre? Nei. Vi går jo kanskje da til fordi enda er jo ikke Afrika kolonisert. Nei, det skjer jo senere på, fordi det er handel, ikke sant? Og slavedrift, ikke kolonisering, ikke bosetning i så stor grad. Det som jeg synes er fascinerende, det å tenke på, det er det kommer mer frem til neste episode hvor kort tid dette er siden. Men altså, det er jo ikke før på langt ut på 1800-tallet at det virkelig koloniseringen av Afrika skyter fart. Man har jo noen kolonier før det. Portugiserne var tidlig ute, nederlenderne var tidlig ute i Sør-Afrika. Men det er jo på 1800-tallet det virkelig skjer da. Ja, for vi snakket jo fortsatt, som vi sa i sted, dette at innlandet er jo fortsatt uoppdaget, uutforsket fra europeisk perspektiv. Men i kystområdene, da, som sagt kjent kanskje da på i helt sør, med boerne og nederlandske bosetninger og sånne ting fra 1600-tallet. Men den virkelige sånn, ok, nå skal vi ta dette landet. Dette landet er vårt, det skjer jo først da etter industrialiseringen i stor grad, og man kommer da til slutten av 1800-tallet. Jeg hørte en britisk historiker som forklarte meg at Afrika fungerer som en kjeks på et eller annet vis, en stor kjeks der europeiske stormakter gjennom en del hundre år har på en måte småbitt litt i kanten av kjeksen. Og så er de europeiske musene eventuelt har bitt litt i kanten av kjeksen frem til de plutselig velger å ete hele greia utover 1800-tallet. Og hvorfor skjer det akkurat da? Det er som du sier, det er jo industrialisering er viktig. De får muligheten gjennom ny teknologi, jernbaneteknologi, ja, våpenteknologi, som er maskingevær, kanonbåter. Gjennom kanonbåtdiplomati så får man jo etablert seg en del steder, kan du si. Og så har du elvebåter som gjør at du kan komme deg på damp, som du kan komme deg lenger inn i landet. Ja, og medisinske fremskritt så gjør at man ikke dør av alt. Kinin, er det hvor effektivt det er egentlig kinin? Ikke spesielt, men den funker litt. Og så skal det jo også sies at det er andre årsaker også til at denne interessen for Afrika vokser. Det er maktkampen i Europa. Ja, for det er vel den sterkeste drivkreften her. Altså, det er jo en oppblomstring av nasjonalisme også på Europa på 1800-tallet. Vi er størst og best og alt det grann der. Og Afrika blir et sånn konkurranseområde hvor man frykter for å miste sin posisjon hvis man ikke klarer å holde og følge med de andre. Så alle de europeiske stormaktene tenker at oi shit, vi må være tidlig ute, vi må kaste oss på, vi må skaffe oss mange kolonier. For det er jo klart fruktbart for et land å ha kolonier med råvarer og mennesker og full pakke. Ja, bare, hvis vi skal ta to hovedårsaker da, til, eller drivkrefter for å, hva skal jeg si, kolonisere et kontinent, det er jo råvarer, stor tilgang på råvarer, og nå kjente man kontinentet ganske godt. Og så er det nasjonalismen da, som du sier, at man tenker at her har vi en rett til å kolonisere. Men det bør også sies at altså, den store koloniserings, hva skal jeg si, sonderingen skjedde på Berlin-konferansen 1884-85, og mye av grunnen til at man da møttes mange europeiske land for å diskutere hva skal vi gjøre med Afrika, kan være interessant å si at det var ingen afrikanske land på denne konferansen, det var bare europeerne som skulle finne ut hvordan de skulle fordele. Jeg tror det var to av diplomatene som var på Berlin-konferansen som noen gang hadde vært i Afrika, og resten hadde ikke vært i Afrika i det tatt. Og det sier noe om hvor mektig Europa var, men en av årsakene at man i det tatt møttes, det var at man var redd for storkonflikter, fordi som du sier, Henning, det var et kappløp da. Man kaller det kolonikappløpet. Hvem skal på en måte nå landet først? Storbritannia og Frankrike var tidlig ute. De hadde store områder. Og så kommer Tyskland og sier hva med oss. Og så kommer Italien og sier ja, men hva med oss. Og så har man en potensiell konflikt. Så for å forsøke å avvæpne det, så møtes man for å diskutere. Og det er jo der man har opphavet til disse totalt rette strekene i geografien i Afrika. Altså hvorfor er landet, altså Mali som nevnte sist, det ser jo ut som du har tegnet det rundt et kvadrat. Og man tok ikke hensyn til eksisterende linjer i det hele tatt. Men jeg vet, noe som ofte blir glemt, det er bare å trekke frem forutsetning eller en drivkraft til, og det som ofte blir glemt er at de nordafrikanske områdene spesielt da, har vært under påvirkning og kontroll fra det osmanske riket, ikke sant? Og med islam og arabisk påvirkning. Men det som ofte blir glemt som en sånn drivkraft her er at osmanske riket opplever en ganske tydelig indre svekkelse på 1800-tallet som gjør at europeerne, og ytre påvirkning for øvrig, som gjør at europeerne nå ser muligheten for å kunne ta de områdene vekk fra osmanene. Så det er ikke sikkert at det ville vært like stor åpning for å gå inn i Afrika hadde det ikke vært for at osmanske riket opplevde en svekkelse. Men det du sier er interessant, det med tanke på Berlin-konferansen, for det er jo da det virkelig tar av, ikke sant? Men det som også er en sånn litt paradoksal del av dette her, ikke sant, i arbeidet fram mot Berlin-konferansen og fra slutten av 1700-tallet fremover, så ser man en sånn europeisk bølge av antislaveri
Det er flere og flere krefter som går imot slaveriet, og så blir det veldig inn å være imot slavedrift. Og dette her spiller jo blant annet ut fra opplysningsidealene. Og når man kommer til Berlinkonferansen, så hjelper det veldig. Altså, du får mye goodwill hvis du er europeisk stormakt og er imot slaveri. Da er det veldig ålreit. Så det blir lettere å kolonisere og legge under seg disse områdene hvis du sier at slaveri, det er ikke bra. Nei. Så man ser jo at det blir slaveri blir avskaffet gradvis fra slutten av 1700-tallet framover, og offisielt opphevet under Berlinkonferansen. Ja, og man er sikkert inspirert også av USA og Abe Lincoln, som var jo en motstander på 1860-tallet. Men. Fordi det er jo også en viktig greie her, nettopp det, ikke sant? De var mot slaveri, så det europeerne tenker er jo at vi gjør dem jo en tjeneste ved å komme og ta landet. Tenkte de det? Altså helt, altså, hvis vi skal liksom utifra sosial, det er jo det man sier, men, ja, altså, white man's burden og, ja, man har sin rett, altså man skal kommunisere. Cecil Rhodes, som jo er den kjente britiske kolonisten, sa jo det at han så at vi, altså som i engelskmenn, er den overlegne rasen. Jo mer av verden vi besitter, jo bedre er det for verden. Men jeg lurer på om jeg skjønner jo på en måte, og jeg vet at det er sånn, men stemte det liksom? Om det er en grad for av rasjonalisering, ja, er det bare det, liksom? En unnskyldning? Altså, ja. Ikke sant? Du spiser sjokoladen i kjøleskapet og tenker, ja, men ellers så går den ut, og det er dumt å kaste bort penger, liksom. God samling, ja. Jo, men det er sånn. Du liksom rasjonaliserer dine egne handlinger. Så det er ikke godt at jeg spiser den, bare for at man ikke skal bli ikke sant? Jeg bare lurer på, det er vanskelig å vite. Ja, men man tror jo på sine egne handlinger, man tror jo ofte sine egne handlinger er rettskaffende, uansett hvor lite rettskaffende de er. Men de interessante eksempler her, kanskje du kan si noe mer om, Jørgen, det er jo Kong Leopold. Ja, og i hvilken grad han på en måte var tro mot disse antislavhandel-ideene sine. For han gikk jo veldig mot slaveriet, belgiske kongen Leopold på konferansen. Og han bygde opp masse kudos i Europa og gikk imot slavhandel. Og belgisk Kongo, eller fristaten Kongo som det ble hett, det er jo kanskje det grelleste eksempelet på kolonisering i Afrika. Altså hvis man ser for seg på en måte hva er det verste med kolonisering, så ser man for seg disse bildene av mennesker med avkappede hender som har blitt straffet fordi de ikke har gjort som de skulle. Og belgisk Kongo, som det ble hetende da, altså Kong Leopolds private stat. For det er det jeg snakker om, det er ikke den offisielle Belgien. Det var jo et forferdelig eksempel på grusomhet og staten måtte gå inn og ta over til slutt, fordi det var så fælt der. Altså, han klarte nok å spinne, altså i prosessen fram mot Berlinkonferansen og sånn, så klarte nok å spinne en del europeiske herskere rundt lillefingeren. Men det som er litt sånn interessant er for eksempel å se forholdet hans til Otto von Bismarck i Tyskland. Bismarck skal ha uttalt seg litt om Leopold, og det er tydelig at Bismarck vet helt godt hvem det er denne karen egentlig er. Men han velger bare å overse det, fordi det er lettere å anerkjenne. Altså, Bismarck har ikke så stor koloniinteresse egentlig, det er andre krefter i Tyskland som heller har det. Men det virker som at han vet at kong Leopold farer med løgn da, bare fjaser, og har tenkt å gjøre dette her til sitt eget sinnssyk maktsirkus. Men han anerkjenner allikevel det da. Og det blir noen avtaler mellom Storbritannia. Det er ganske intrikat maktspill, den Berlinkonferansen. Men folk begynner å reagere da. Du sier jo at myndighetene i Belgia må gå imot sin egen konge for å hindre denne sinnssykdommen, som vi kan kalle det, når han kjører rundt i Afrika der. Ikke at den er der selv, men det man merker er jo at det kommer veldig mye flotte ressurser ut derfra. Altså, det er masse fint er som de henter ut, men de blir aldri registrert at noe går inn. Så du kan ikke snakke om en handel, på en måte, en utvikling. Han bare går inn og henter råvarer, og slavedrift er opphevet. Han bruker jo folk der som slaver, åpenbart. Og det går jo ikke helt smertefritt, altså denne koloniseringen går jo ikke helt smertefritt for seg heller. Nei. Det er jo motstand. Og det er så konflikter mellom europæere. Det har man noen eksempler på i boerkrigen, for eksempel, hvor nederlender og briter braker sammen. Fordi du har forskjellige settlerbehov, ikke sant? Boerkrigen er jo da på slutten av 1800-tallet, begynnelsen av 1900-tallet, hvor de nederlandske bosetterne og britene kommer i en konflikt. Det er også Zulu, er en del motstand fra det som blir kalt Zulu-nasjonen, som faktisk gjør en iherdig motstand mot britene, fordi man forventer jo ikke motstand i Afrika. Nei, de har jo ikke samme våpenteknologi. Nei, man får jo ikke samme motstand heller. Man får jo noe motstand, men det som er syvende og sist, så har europeerne har maskingevær, det har ikke Det var et argument i seg, uansett hva som skjer, så har vi
Maxim. Og det er jo det det går på. Det går på overlegen firepower, for å bruke engelsk ordet. Og de klarer jo da å ta stort sett hele Afrika, med unntak, som vi nevnte litt sist, Etiopia. Ja. Og altså, vi har jo også Liberia, som, som et eksempel. Men de ble delvis fint navn. Ja, Liberate. De ble jo delvis, altså, det var et amerikansk vennlig styre der, en sånn etterpartistat. Det ble opprettet litt for tidligere slaver og, Men Liberia er jo et eksempel på et land som har hatt store problemer i moderne tid, men det trenger vi ikke å komme inn på nå. Vi kan jo se litt på det neste gang, fordi slik tingenes tilstand er nå da, la oss si i begynnelsen av 1900-tallet, er jo at europeerne har klart å kolonisere stort sett hele det afrikanske kontinentet. De gjør de den påskudd at de skal sivilisere og sånn, men utnytter jo koloniene ved å uthente råvarer og på ulike måter. Og bare sånn for frampekken neste gang, så ser vi hvordan framover at, europeerne innvilger en viss form for afrikansk elite å ta utdanning, for eksempel, og dra tilbake igjen for å kunne klare å styre koloniene bedre ved hjelp av lokale herrer der. Og dette her fører jo delvis til mer troskap til kolonimaktene, men også til kanskje opplysning og ideer om selvstendighet og nasjonalisme. Dette her ser vi blant annet gjennom at det er ganske utstrakt panafrikanisme i mellomkrigstida, for eksempel, og mer om flere og flere ideer om lokal afrikansk politikk da. Kanskje verdt å nevne også at det er jo de ulike europeiske landene behandler koloniene sine ulikt. Ved at britene er jo faktisk føler seg veldig overlegne og har et sånn spille på lokale styrer og sånn, men har et stort skille mellom afrikaner og europeer. Ja, de har jo segregeringspolitikken. Ja, og Tyskland også, allerede da, veldig sånn etnosbasert. Ja, etnos- og rasebasert og så videre, mens franskmennene har en mer sånn åpen, direkte styreform, hvor de tillater på en måte afrikanere i større grad å bli franske. Hvis de lærer seg språk. Veldig hyggelig gjort. Assimileringspolitikken da. Ja. Så jeg tenker vi avslutter nå med denne litt løse enkle forklaringen av kolonisering. Så skal vi se litt på neste gang hvordan Afrika går fra å være da underlagt britisk styre til å bli mer mot det som er moderne Afrika med egne nasjonalstater. Og bare for å sagt det, så er jo det en fabelaktig rask prosess egentlig. For de fleste afrikanske områder så skjer dette her i løpet av en sånn bølge på 10 år. Det er ganske imponerende. Og så er det noen som henger igjen urovekkende lenge igjen. Men det er jo litt sånn, skal du forstå dagens Afrika, så må du forstå kolonitiden og hvordan de delte inn og så videre. Men det kan vi jo se på neste gang. Så har vi heller litt flere episoder av kortere tid nå. Så ser vi da dagens ord. Har du kommet med noen ord? Det har jeg, dagens ord, vet du. Og det har ikke noe med det temaet å gjøre det helt. På slutten var ordet, nei. Selv om det sikkert var litt av dette her også under for eksempel Berlin-konferansen. Dagens ord er et godt norsk uttrykk som er brønnpisser. Ja, en som pisser i brønnen. Nei, egentlig ikke. Det kommer fra norrøne bronemygger eller noe sånt. Men det betyr egentlig altså, i overført betydning, altså, egentlig så var det et slanguttrykk for en rev som var slu og listig, men i overført betydning i moderne sammenheng. Det var det sammenheng, første jeg tenkte på når jeg hørte det ordet. Ja, men i moderne sammenheng, i overført betydning, så er det altså noen som kom med personangrep i politisk debatt, altså som angriper person og ikke sak. Han er en brønnpisser. Du tar mannen og ikke ballen. Jeg har moderne kilde på dette fra 1960-tallet. Men utover det, jeg går ikke lenger frem i tid. Jeg ser metaforen litt da, for du pisser brønnen, så forpester du hele. Ja, men det er greia da, ikke sant? Du gjør det surt, unødvendig da. Du kunne like gjerne bare pisse utenfor, men du velger å pisse i brønnen. Du fører ikke noe med seg da, annet enn negativitet. Ja. Ikke sant? Bare dritt. Din jævla brønnpisser. Eller tiss da. Eller er det basisk? Ok. Ja, men det likte jeg, det ordet synes jeg var fint. Det kan jeg trekke inn i dagligtalen. Ok, feste sammenheng. Ja. Da sier vi takk for i dag, eller? Ja. Ja. Er det du som sier det, eller? Jeg kan gjerne si det. Er det noen som har lyst til å si det? Det var dagens ordmelodi. Jeg glemte det i stasjonen. Er det noen som har lyst til å si takk for i dag? Skal jeg ta det? Kan jeg ta det? Ta det, Hans. Takk for i dag! Den gang da.